I en merknad fra de rødgrønne står det sitat: «De vil understreke at innføringen av fritt behandlingsvalg var en ideologisk motivert privatiseringsreform.» Sitat slutt. Fritt behandlingsvalg handler tvert imot om mennesker og hvorvidt pasientene skal ha makt i møte med systemet, eller om denne makten skal gis til systemet og politikken. Norge har et av verdens beste helsevesen. Det skyldes den norske modellen og den norske velferdsmiksen. Og det kan vi blant annet takke fremveksten av helsenæringer som vi har sett de siste årene for, som igjen har bidratt til innovasjon og kunnskapsbygging. Veldig mye av dette kommer som følge av nettopp det aktørmangfoldet vi har hatt. Vi ser nå en regjering som nærmest har abdisert i debatten om private bidrag inn i denne velferdsmiksen. Det er SV som sitter med denne makten, og som i hvert eneste budsjettforlik dikterer neste skritt videre. Jeg blir rett og slett bare trist når jeg snakker med styreleder Per Gunnar Borhaug i Vangseter. Som han selv sier det, uavhengig av politisk ståsted, enhver god ideologi kan bli ødelagt gjennom dårlig gjennomføring. Og det er det som skjer nå. Det rammer pasientene, og det er et godt kompetansemiljø med 36 års historie. Og dette er en juvel av et sted for behandling av avhengighet til alkohol og andre rusmidler, som utgjør en forskjell i Behandlings-Norge. Noen av de aller svakeste i samfunnet vårt. Ventelisten er lengre enn noen gang, og på Vangseter stiller nå 30 pasienter og 30 ansatte spørsmål om hvilken respekt politikerne har for nettopp dem. I 2021 tok 658 mennesker sitt eget liv, og i dag fikk jeg en e-post av en som kunne endt i denne statistikken. Vedkommende har akkurat kommet hjem etter et 12-ukers behandlingsopplegg ved Friskstiftelsen i Elverum. Hun er formet av incest, overgrep og psykisk vold i nesten 50 år. Siden 2003 har hun frivillig vært innlagt gjentatte ganger i det offentlige, og beskriver et offentlig tilbud som ikke har løst hennes utfordringer. Og i 2016 fikk hun det første behandlingsoppholdet ved Friskstiftelsen på Elverum. Og sammen har de jobbet mot hennes mål å kunne leve med fortiden slik at den ikke overtar for nåtiden. Stiftelsen har i dag 1 års ventetid. Og hun avsluttet e-posten med å skrive at de vedtakene vi fatter i dag blir en katastrofe, og det vil ta tid å bygge opp et offentlig tilbud med samme kapasitet og kompetanse. Dette er ikke historier jeg og Høyre dytter foran oss i denne debatten. Dette er pasienter og ansatte som roper på hjelp, men det er bare noen i denne sal som lytter.